All right, vi bare kommer igjen, dere. Ok. Ja. Da tar du toppen først, da. Ja. Kanskje skal jeg her litt? Nei, bare slapp av, du. Han greier dette, han. Ja, men ja. Ja, kom igjen, skal jeg ta den mot her, ja. Olav, du må da være mer forsiktig med de gamle stolene mine. Tempo nå. Forsiktig med kanten her nå. Og så, ikke stilte nå. Opp igjen. Kom igjen. Der har du den. Og så til høyre der forbi stolen der. Sånn ja, akkurat. Og så inn trappa, opp trappa. Hallo, den sofaen, den skal opp her. Og stolen også. Vær forsiktig, husk, det er ordentlig lær, og dette her er gamle ting. Hei, hold igjen litt her, da. Ingrid, hvor har du fått fatt i det droget her? Jeg har kjøpt i en auksjonshandel. Auksjonshandel? Ja, skraphandel, da. Ja, ordentlig, vi hiver den i garasjen. Få ned. Den skal opp. Opp, ja. Den skal ned. Ned, ja. Opp. Ned. Ja, skal den opp eller ned? Opp. Ordentlig.